Kjære alle sammen, mitt navn Ayan Bashir Sheikh Mohammed, og jeg jobber som lege i Nedre Romerike legevakt og Oslo kommunale legevakt. Vi står midt i den tredje smittebølgen, nå med virusvarianter som vi ser at smitter lettere. Det økt pågang av covid-19-smittede pasienter på legevaktene, det flere sykehusinnleggelser, og de som nå innlagt ser vi at stadig yngre. Og de fleste av dem har smitte med virus, altså med muterte virus. På Ahus og andre sykehus i Sør-Øst-Norge pågangen stor, og det gjør at planlagte operasjoner og behandlinger må utsettes. Restriksjonene tøffe. Samtidig står Ramadan for døren. Og igjen blir det en annerledes høytid. Vi må, som i fjor, holde oss hjemme, avstå fra sosiale samlinger, kanskje samles digitalt og ha felles iftar og bønn på FaceTime, WhatsApp, telefon. Som sagt hverdagen tøff, restriksjonene mange, snart vi gjennom, inshallah. Ta vare på deg selv og dine nærmeste. Ramadan Karim.